Her skal det være langrennscross for landets beste 15- og 16-åringer. Det skal jo være sprint på fredag. Og de som er så heldige å bli slått ut av prologen, de får lov til å være med på langrennscross. Det er en løype som er laget med tekniske utfordringer, som er litt artige. Kuler, overtramp, hopp, svinger, doseringer. En mengde tekniske utfordringer. Det krever god teknisk skolering og trening for å få god fart i løypa. Vi ser jo på TV World Cup-løpere som hvor vi får høre at de er gode i nedoverbakker og i svinger, mens andre ikke er det. Og dette er super trening for å bli god og sikker skiløper. Nei, det ser kjempegøy ut. Gleder meg. Nesten som lyst til å gå ut med vilje. Det kan bli noe tryn her, ja. Må bare kjøre på.